Vi søvende om vintreie og grønene her, ikke Jesus at vise dere en djupen og tydningermiklen sannløyke om han og om dere. Lykke som grønnen øynene spør frukt, ta hun der samøynt vi vintreie, så jeg ser ta oss nå vi vintreie til dere og Jesus. Vi kan øynene spørre antlige frukt, ta vi der samøynt vi Jesus. Og andlig frukt det stort og helta at Jesus fær plass i okkara hjørston og i okkara løyve. Dagsens tekstur stendur som en tydeligur motsetninger til tann fordommen at kristendommer bæra snur seg om helta at halda nekrar avvisar reglur og at hefa nekrar avvisar meiningar om god. Tvørstur måte viser søvan om vintreie og grøynanar okkom at kristendommer i grunden snur seg om fellesskap. Fellesskap i Jesus, og hette at være gråursektor i hånden, og at være tatt bonden at Jesus er kvendte og Jesus er løvende. Til at åttan Jesus kommer vi til altså ikke gjøre noe som helst. Eller så vidt av hørste teksten, vi kan altså ikke gjøre åttan han. Lykke som grønnen heller ikke kan leve og bære avvøkst om hun ikke av vintrene, og teker imot saftene og kraftene fra vintrene. God til vår skjærpåken til sin kjøls, og vil at vi skulle få lot ut i gode løyvene som han opprunalige skjærpet i hver nøgnstekene av åken til. Du gjør oss at vi hører Jesus sier og i dagsens tekste, «Vere verande saman vi mer». «Vere verande saman vi mer». «Saman vi Jesus» og jeg vil nemlig ha lot og hinnom gaua og evige løvnån som god atla i okken til. Men for å være verande saman vi Jesus, så innebærer det her øsning at man langt og hever finnes samband vi han. Og dette er just det som vi tar finnes og i dagene. Og i dag nå vera vi gråursett i Kristi. Vi vera gråursett i Kristi. Lukas som en garsnare kan tekka en grøyn og gråursett hana i eit træ, så er vera vi i dag nå av lyknande hatt gråursett som grøynar og i sanna vintræ. Og det er nemlig Jesus sjálfur. I dag nå får vi altså en djupan fellesskap vi Jesus og vera hansara bøten, grøynar av henne sanna og livande vintrene. Og dette er jo det som tid og snitt av hjorta konfirmantar korsianne. Hjorta enn det her dopen. Til å være gråursektor i Jesu. Det kan vel være at en heldur, at en ikke hever bruk for Jesus, og at en i grunden hever det funnet utan Jesus i løvnen. Men bådskaperen til Jesus særlig utøkselig. Han sier jo at vi altså ikke kunne gjøre noe som helst utan han. Og et annet sted sier han enda at han veveren og sannløgjen og løyve. Og at ingen kommer til feiren utan vi hånden. Så la oss tale Jesus om seg selv. Og det er ikke smaveis. Han sier jo at han den øyneste veveren til god, og han ser det rydtje. Han sier at han selv sannløgjen. Han sannløgjen om god, og Guds bjergjengar atlan i hese ver, og for jokken som sauna i her og kyrkene i det. Og han sier også at han selv løyve. Han løftsens kjelta, og han kan vøyde okken i et avia løyve. Jesus talar øsne om grøynene av honom som ikke bærer avvøkst, og understryker at vingersmævren, til å si god, skal tekke hese grøynene bostor. Jesus grøyer selv fra hvor han gjør det her. Jeg stender i samme tekste. Om nekker ikke verer verande i mer, verer han kastet ut som en grøyn og følner. De hentet der sjaman og kastet her i elden og der brenner. Grøynen, som ikke ber
avvøkst, og i myndir altså de som ikke liva løyve og i fellesskapet ved Jesus. Og utan fellesskap ved Jesus og utan trunna og han, får vi heller ikke løyve fra hånd, lykka som grøynen heller ikke kan liva utan sambandet ved kjolt vintreie. Men Jesus vil korsen i at vi skulle liva, ta vilan ved kvarjon og ønstøkken av oss. At vi skulle liva. Og tog jeg da at han sier til her årene vi okko, verre og i mer. Dette sier han og som noen kærløyga til okko, tog at han vil jo at vi skulle liva og bæra andlian avvøkst. Dette innskjer han fyrir okko. Så han jo gauar atlaner vi okko. Men hvem avvøkst talan så om, kom spyrja. Jo, grunden kan vi si at Jesus sjálfur avvøksteren. Paulus legger oss nødvendt av et her, da han sier, og ikke lagt det bra av noen, det ikke langer som livet, men Kristus lever i mer. Altså, oss nye sanger, det kan være omkring at vi kjenner han. Det ikke langer som livet, men Kristus lever i mer. Da han lever i okken, lukket som saften fra vintren og streimer ut til grønene her, så blir det til sjåvante og sånne visser, begge løyv og avvøkst i akkurat løyvet. Jesu sinna le, han ser at kærløyke, glede og frigjør begynner å gjøre seg galtant i øsene og i akkurat løyvet. Men hvordan kan han så vite at det er sånn her avvøksteren gjør seg galtant i øsene i munnen løyvet? Jeg halte at mynten som Jesus brukar hjelper oss om vi vil kjente oss ned spørningene. Oppgaven til grønne er ikke sånn at det er at hitja etter seg selv om alle togene for å vite om man nå ber avvøkst eller ikke. Nei, oppgaven til grønne er først og fremst at hitja etter selv om vintrene. At være verande i vintrene. At hitja etter Jesus. Og så kommer avvøksteren som en naturlig fylgja av hans nere samband. En som heter Marius Jørgensen, han sier innanfor om vintreie og grønnerne, at grønnerne ikke har eio. Grønnerne har ikke eio. Og her sier han til det at vi som kristen ikke doer så vel er suttje akkurat andelige avvokst. Og at dette grunnene er oppgaven til selv om vingersmannen. Men oppgaven til grønnene er rett og slett at syrja fyrir at vera verande og i vintran. At halda av ved at hitja til Jesus. Så tar vi hitja etter okkur sjálfun og spyrja om vi bera avvöxt eller ikkje. Så eier vi kanskje heldur at venta okkur eion møter Jesus og spyrja hver Jesus fyrir okkur. Hver han fyrir okkur løyv. Tryggva vi til han. Lønjast vid etter Jesus. Takka vid honom. Er han okkara ått og allt, okkara frelsare. Er Jesus det samme for okkon som, som herrmann Andreas Tim sier i annan salme. Og som vi tar oss fra sin tjumann løtto. Han sier såløys. Og herra Krist, vi er tjumann mer, så jeg kan avvöks bæra. Til råten erst, jeg grøyn at her, kan åttan til og i vera. Til vintra erst, som djever kraft, og utan tøyna kiknusaft, er følnama og fjona. Her var vita såleis, vi vujjandu Jesus. I sambandet vi dagsens tekst, er det godt å skilje mellom rettvistgjering og halgan. Rettvistgjeringen, altså det her at vi er rønsa og gjørt rettvist i fri gode, til nækka som vi øya langt nu, vi trunne av Jesus og vekna hans herra frelsegjerning for jokken. Han døye av krossen hon, og jokker av sted, og hans herra blau rønser jokken fra atlære sint. Og etter her langt nu galtande for jokken og for grøynene av henne sanna vintjanen. Altså etter galtande for jokken som høyra Jesus til. Halganen her et måte i en prosess som vi stander i kjøkken av alt løyve.
Ta ein ein grein og ein sanna vindsjannon, så eier greinene sjålant i Østen i at bæra avvøkst. Men dette ikke en avvøkstur som vi kunne skerpa vi akkurat ikke noe med. Tvers og med er dette en vøkstur som god djevel okko. Og ta vi vera verandi ui vindsjannon. Ta vi vera verandi ui Jesus. For jeg kunne vera verandi ui Jesus, må vi sjålant først og fremst vera grøvorsett ui honom. Og hette det som hendte i dagmålen, som sagt. Og her etter snurde seg om at være verande sammen med Jesus. Men hvordan være vi så verande sammen med Jesus? Jo, Jesus han gjør oss selv sværre. I dagens tekst støtte han sier, «Være ditt verande i mer, og være årmøyne verande i dikken.» Og på øyne stendet øyne at trikven av Jesus kommer at du som er hørst. Men hvert er det som vi høyre, og som skerper trunna og jakker gjørstum? Jo, det som skerper trunna, og som òsne varvøyder okkon og trunna, den gaue og gleilige båskaperen som vi høyre om i jakker bøyblio. Enn stedet stedet òsne at året er livandi og mått mykje. Det gjør okkon loiv og varvøyder okkon òsne i trunna. Det er lukka som vi vintrannon og grønnon, saften og kraften og i vintrannon streymar ut til grønnarna, tar man fer etter fer vente seg til bøyblina for at høyra Guds år og for at gøyma da uisun gjørst. Vær verande saman vi mer, sier Jesus. Vær verande saman vi honom, vi at letta hans år være verande ui ter. Jesu ord i Bibelen ber nemlig selv om Jesus visser inn i akkurat hjørst. Og ta vi så la oss være verandre sammen med Jesus, ta vi Jesus og alt det som hører hånden til oss verandre og virksomt i akkurat løyve. Må god tog hjelp av oss et land til å være verandre sammen med Jesus. Det er han som er verandre sammen med Jesus, han eller hon ber miklan avvøkst. Lukka som grøyne nøysene ber miklan avvøkst, ta hon sammøynt vi og inntræ. Amen.